President, i juni i fjor så lyktes vi å få på plass et balansert og bredt forlik her i Stortinget om ulv. Beslutningen som kom den 20.12. om ikke å iverksette lisensfelling av ulv i en situasjon der vi er langt over det bestandsmålet Stortinget har fastsatt, det har skapt sterke reaksjoner politisk og blant folk. Fordi stortingsforliket og vedtaket om bestandsmålet ble satt til side gjennom en snever avgrensning av begrepet skadepotensial til kun å gjelde skade på beitedyr. President, ulveforliket er et uttrykk for det Stortinget oppfatter som tålegrenser i ulvesona, og et uttrykk for Stortingets oppfatning av hvor langt Norges forpliktelser strekker seg i henhold til Bernkonvensjonen. Bestandsmålet og bestandsreguleringen hensyntar, og risikoen for streifing av ulv til tilgrensende områder økt press på naboregioner. Det er også et veldig viktig hensyn for fylker som Trøndelag, der rovdyrtrykket allerede er krevende nok. Saken her handler imidlertid ikke bare om ulv. Den handler om grunnleggende verdier som vi bygger samfunnet på. Respekten for enkeltmennesket, for livskvalitet og behov for trygghet. Respekten for eiendomsretten, det å kunne drive næring, livnære seg av sin egen eiendom i Distrikts-Norge. Respekten for mindretallets rettigheter. At de som er berørt skal få sine interesser hensyntatt av storsamfunnet, ikke overkjøres av majoriteten. Hedmarkingene har gått med på å gi plass til ulven under visse forutsetninger, nemlig at bestanden skulle reguleres. Så vi må forstå følelsene og ta reaksjonene på alvor hos de menneskene som bor og har sitt utkomme i områder der storsamfunnet har pålagt dem å bære byrden av nasjonal politikk. Ja, å la ulven formere seg fritt så snart det er tomt for sau, det er i strid med den allmenne rettsoppfatningen der jeg kommer fra, president. Et bredt flertall i Stortinget har derfor presisert at bestandsmålet ikke er veiledende, det er gjeldende og det skal følges opp. Derfor må vurderingen av skadepotensial også omfatte ikke bare beitedyr, men et bredere hensyn av allmenne samfunnsinteresser av vesentlig betydning i tråd med føringen i naturmangfoldlovens paragraf 18 med videre. Det er bra at jakttida utvides ut mars. Det er samtidig en forventning om at det vil skje lisensfelling i ulvesonen i vinter, sånn at Stortingets vilje kan skje, president.